Hei, og velkommen til modul 9 studentresponssystemer. I denne modulen skal du stifte bekjennskap med hva er studentresponssystemer, og hva er den pedagogiske begrunnelsen for å bruke det i undervisningen. Vi kan allerede si at studentresponssystemer, det bruker vi for å aktivere eleven som ellers er passiv i en formidlingsbasert undervisning. Du skal stifte kjennskap til flere forskjellige studentresponsverktøy. Du skal først lese litt grunnleggende om studentresponssystemer, og så skal du lese en artikkel som heter «Klikker i forelesningen», skrevet av professor Helge Strømsø på Universitetet i Oslo. Du skal også høre på et intervju som jeg har gjort med Helge, og ut fra den artikkelen og det intervjuet så skal du lage 6 multiple choice spørsmål, og du skal i tillegg lage en spørsmålsveiledning til dette, hva dette er kommet tilbake til i modulen. Og det skal du bruke som utgangspunkt når du gjør oppgave 1 og 2. Oppgave 1 er Kahoot, du skal lage en Kahoot og gi oss en delingslenke for den Kahooten du har lagd. Du skal stifte bekjennskap til et annet verktøy som har nesten samme funksjonalitet, men passer kanskje litt bedre til refleksjon, nemlig Socrative. Den tredje oppgaven du får, det er i et annet verktøy som heter Mentimeter. Mentimeter har mange funksjoner. Den vi skal titte på, den heter Ordsky, og du skal lage en ordsky med denne programvaren. Så skal vi til slutt ha en oppgave knyttet til digitale spørreskjemaer. Det er opp til deg om du vil bruke Google Forms eller Microsoft Forms til å løse denne oppgaven.